gode landsmøte. I 8 år har regjeringen Solberg styrt landet. Med den drastiske befolkningsnedgangen i våre nordligste fylker som et resultat. I bare 2020 har Nord-Norge mistet over 2000 innbyggere. Flere og flere unge flytter sørover for å ta utdanning, hvor de aller fleste ikke kommer hjem igjen. Vi må skape et verdig fremtid for barn og unge i våre nordligste fylker. Så gode landsmøte. For å motvirke dette må vi gjennom tiltak sikre attraktive muligheter. Vi må jobbe for et desentralisert studie- og utdanningstilbud i hele Nord-Norge, hvor vi må satse mer på samlingsbaserte studier utenfor de sentrale kjerneområdene. Som finnmarking mener at vi må støtte opp høyskolen i Kautokeino med å etablere seg som et nasjonalt og internasjonalt studiesenter. Vi må samtidig lokalisere flere statlige arbeidsplasser i Nord-Norge, slik at de har arbeidsplasser å komme hjem til. Det må bli tryggere for folk å bo i nord, hvor tjenesten må være nært folk. Vi må tilrettelegge for steder der hvor det fødes flest barn. Derfor bør vi jobbe for å utrede fødeavdeling og akuttmottak i Alta. Store deler av Nord-Norge ble brent ned under krigen, for å så bli bygd opp igjen. Gjennom sentraliseringsprosessen til Høyre-regjeringen har Nord-Norge nok en gang blitt svekket. Vi i Senterpartiet skal være det førende partiet på å bygge landsdelen opp igjen. Vi kan gjøre tidenes valg i Nord-Norge. Vi må bare lytte på hva folk sier. Vi må gå gode forutsetninger for at folk føler seg trygge, hørt og har tilgang til tjenesten nær seg. Så gode landsmøte. Derfor ber jeg dere om når dere skal gi dere stemmetegn, at dere tenker på hva som også ville kjent de nordligste fylkene best mulig. Tusen takk.